Hallo alle sammen, Matboksen her, og jeg sammen med Potete. Og vi skal ha en, hva heter den? Blindfolded tegnekonkurranse. Hva heter det på norsk? Sånn der, vi skal tegne noe, men vi skal ikke se hva vi tegner. Og så skal den andre tegne det som jeg sier at henne skal tegne, skal hun tegne. Og det henne sier at jeg skal tegne, skal jeg tegne. Hvis det ble riktig. Ok, så da skal jeg starte med å si noe som henne skal tegne. Og det du skal tegne, Potete, det at du skal tegne en... Åja, du må ha på deg. Skal du bruke min, eller bruker du din egen? Jeg kan prøve å bruke min egen. Ok. Så vi har ikke blindfold, så bruker vi skjerf. Potete, det du skal... Miste, her er pennen. Eller ja, bjørten, jeg holder med seg. Nei, det vet jeg godt. Hvordan tenkte du, Tommy, nå hjelper meg? Hva er det skrevet med? Jeg vet ikke hvordan det. Vent da. Den her har ikke det ende, så det liksom... Hæ? Har du ikke det ende? Nei. Kan ikke starte med det der, da? Ja, men da faller den av, en tulling. Gjør den det? Ja. Skal du låne min scene, eller? Ok, eller? Den detter ikke av, jeg tror jeg... Det går greit. Men nok sånn, ser jeg ikke. Ok. Sikker? Ja. Ok, det du skal tegne... Du skal lukke tillegget. Du skal tegne en katt som sitter oppe på en kamel. Vent. Du... Hæ? Nei, ok. Nei, du, hva er det som faller ut? Hva? Hva er det som faller ut av hvert? Vet du, ja, det er fordi at... Vet du, hvis du gjør sånn da... Går det greit? Jeg må bare føle ark litt først. Ja. Skal du bare tegne sånn, eller skal du liksom lene deg på bordet? Hva som er lettest? Jeg kan gå... Jeg blir ikke noe penig at jeg lener deg på bordet, altså. Ah, okay. Ja, du får starte. Jeg glemte hva en katt var. Det er sånn håret liten skapning som klorer deg opp, vet du. Okay. Du har en hjemme. Ok, nå tar jeg begynner med kamelen. Ja. Jeg gleder meg til å se på. Jeg føler at den blir perfekt. Altså, ja, det tror jeg. Du er mester i sånn tegnspill. Har kameler haler? Ja. Ja, da får jeg den også. Mm. Gleder meg til å se hvordan det blir. Er det de som har sånne ting på ryggen? Kamel? Ja, det er det. Er det en eller to? Det er som regel to. Ja, men det er noen som har en, men det er sånn dromedar, kanskje? Det er, ja, det er sånn annen kamel. Sånn enveis kamel. Jeg mistet enden på katten. Å nei! Tenk på den mistet liksom halvparten av kroppen sin. Som ligger helt der borte. Blir tråkket på av kamelen. Jeg følte at jeg traff hodet godt. Nei, jeg må ta på øynene. Å nei, shit! Du skulle ikke ha tatt vekk fetten. Jeg må bare gjette. Ja. Sånn, ok. Er du ferdig? Ja. Ok, skal vi vise til folkene først? Ja. Vet ikke om jeg ser den en gang, ja. Hvor er den? Ja, der, ja. Ser dere den? Vent da. Fokuser på... Det kan jeg må ta et bilde av tegningen etterpå, så bare legge den på videoen også, for det er veldig vanskelig her. Ok. Så vil du se på den fantastiske tegningen din. Den var best. Den beste tegningen jeg noen gang har sett. Ja, men ser du ut? Jeg er så fint i de der puppene. Det er perfekt. Perfekt linje. Det er det. Åh, den sitter perfekt. Gjør det. Det er kjempebra. Jeg må bare ta bilder og sånt. Jeg kan legge det i videoen, for det ble litt sånn dårlig det. Ok, så det var kamelkatten til Celine. Potete. Fort Celine. Den der burde vært et sånn eget museum, tenker jeg. Ja. Art museum. Ja, jeg skal ramme den inn og henge den opp i stua til noen. Ok, det var helt fantastisk da. Er det meg? Vent da. Ja. Jeg må bare få gjort det her først. Det er ikke så lett. Jeg er en gammel dame. Du, jeg kunne vært en gammel dame! Jeg tror du skal begynne å gå sånn her, ja. Alle kan være en gammel dame om man har lyst, skjønner du? Åja, jeg trodde bare om meg, ja. Så synd. Jeg beklager, men du er ikke så spesielt som du tror du er. Her er pennen. Takk. Ok, hva skal jeg tegne? Er jeg i kamera? Ja. Jeg har startet med en enkel. Ja, jeg startet med en enkel for deg også, da. Ok. Husker jeg ikke hva den siste tingen var? Nei, tar du meg i håret? Nei. Det føles som en datter ned litt. Jeg har ikke det her. Ja, det første vi skal tegne da, er håndkrem. Åja, bare håndkrem? Men ikke bare håndkrem, det skal være som håndkremen min som var i sted. Ja, så det skal være en håndkrem, men det skal være din håndkrem. Ja, jeg kan vise... Ok. Det var ganske likt noe som du skal tegne, Celine, men ikke helt. Det du skal tegne er også håndkrem-relatert, men litt annerledes.
Skal jeg starte? Ja, jeg vil vise deg kameraet, ikke sånn, tenke hvem du skal tegne. Skal jeg skrive alt som sto på den, eller hva? Ja, du skal noe skrive, jeg viste deg den ganske. Jeg skriver noe med, jeg så ikke helt valgt var det. Nei. Jeg føler meg ganske, eller skal jeg tegne litt håndkrem som ut av flaska da? Ja, det jo nå kommer den ut av flaska for litt sånn, oi. En stor pøl med håndkrem der. Sånn, for det liksom jeg følte at jeg kan ikke bare tegne den. Da tror jeg er ferdig, ja. Det gikk ganske fort. Ja. Ok, skal du se på den? Ja. Er den fin? Ja. Ok, jeg viser dere på bildet. Jeg bare tar sånn bilder fordi den er så tynn, så det er vanskelig å se på kamera. Så dere får se det for det. Dere har allerede sett det, men ikke nå, for at nå filmer vi, men etterpå. Dere har sett det før dette her. Okay. Oi, det var varmt. Oi, det var fint! Ja, jeg synes det. Men jeg vet ikke helt hva det skal få oss til. Nei. Hva har du skrevet her? Jeg skrev handfood, og skrev navn, og potato approves. Åja, ok. Hva er mer som stod på den? Det er handfood, ja. Og så la jeg trykk på at det var marshmallows i den i sted. Oh, ja. Så jeg håper du skulle huske på det da. Er det ekte marshmallows opp igjen? Ja, det er, de har bare klemt det sammen og bare... Ja, oi, så kult! Ja. Det smaker sikkert godt også da. Ja. Kanskje du får sånne små klumper i håndkrem som du bare kan spise? Det tror jeg. Den var fin altså. Sånn. Er du klar? Ja. Ok, her er den tingsen. Og så er det der den. Yeah. Ok, det du skal tegne nå er, du skal, vent da, jeg vet hva det er, men bare formulerer det riktig. Du skal tegne deg selv som jakter på håndkrem. Start. Nå ble jeg spent, jeg lurer på hvordan det kommer til å se ut. Jeg tror det blir ganske bra. Hva tror du? Det tror jeg, for jeg tar håndkremen min seriøst. Ja. Håndkremen kommer sikkert til å se sånn fotorealistisk ut, tenker jeg. Ja, selvfølgelig. Jeg kommer til å se elendig ut, men håndkremen min, ja, skal se bra ut. Ok, nei, hvor er hodet mitt nå da? Det vet jeg ikke. Det kan være overalt. Er det sånn der heismusikk? Ja, det er ikke det. Let this groove get you to make copyright. Jeg tror bare den blir litt pent, men det går bra. Det blir sikkert dritfint, tenker jeg. Hva spiste du i dag, potete? Mekkeren. Å, mekkeren? Ja. Det var slemt. Hvorfor kjøpte du ikke med mekkeren mat til meg? Jeg har ikke spist mekkeren mat på så lenge, liksom. Jeg tror ikke jeg spiste det på nesten et halvt år. Kanskje ikke så lenge da, men 4-5 måneder i hvert fall. Jeg vil ha det. Jeg slår på en sånn baconburger med pomfri. Og så har jeg veldig lyst på cola, men jeg kan ikke drikke det. For det er sukker i det. Jeg har ikke spist gul på sånn 3 måneder nesten, eller noe sånt. Jeg har et problem. Er du ferdig? Nei, jeg har et problem. Hva da? Jeg har tegnet hodet mitt, så glemte jeg å tegne øynene. Ok. Ja, men det fungerte jo så bra sist gang. Ja. Så vi prøver å gjenta den suksessen. Tenker jeg da. Er du ferdig? Jeg tror det. Ok. Ok. Hva er det du snakker? Hvorfor ler du? Det ser ut som en romvesen. Er det håndkremen? Du ser håndkremen her der, ja. I busken. Og det er en busk, ja! Jeg trodde det var håndkremkrem. Jeg skulle lente den, ikke sant? Jeg trodde det var håndkremkrem. Jeg må se de fancy støvlettene. Ja, du ser det, altså kjørst. Men se, du ser den veien, ser du det? Se øynene der, og se munnen her nede. Du ser en romvesen. Ja. Helt fantastisk. Ja, du ser, jeg bare ble litt lost. Ja. Hvis du vil, så kan du få med deg det fine tegnet hjem etterpå. Ja, du vil, ja, ja. Jeg kan selge dem på eBay for millioner av penger til dere. Ja, det synes jeg. Du blir sikkert stolt med en gang. Nå er det en som skal tjene. Ja. Åh, shit, nå har jeg kommet på det. Dup-dup-dup-dup-dup. Ok. Ja, ok. Du er klar? Det du skal tegne, da. Det er egentlig ganske enkelt. Ok, det jeg skal tegne da, det er egentlig ganske enkelt. Hvorfor snakker du sånn, Tommy? Hvorfor snakker du sånn? Vet du hva? Bare... Er jeg i kamera? Ja. Ok, du skal tegne en hamburger. Åh, det er så godt uten da. Men du må følge med. Ja. Jeg skal ha tomat, jeg skal ha gurk, jeg skal ha salat, og jeg skal ha... Skal det ha kjøtt? Ja, det skal jeg også ha. Men det... Men
Men du kjøper ikke en hamburger uten kjøtt. Nei. Nei, så det burde du vite. Hvis man ikke er vegetarianer da. Ja, og så skal du i tillegg så skal du ha en, liksom, en pakke, en McDonald's-pakke liksom. Ved siden av. Ved siden av. Så du ser for en McDonald's-reklame liksom. Ok, ja, ja, ok. Med M&M og... Skal jeg starte? Ja. Jeg starter med burger. Den blir veldig fin. Den må se saftig ut da. Det skal den gjøre. Ja, du må jo selge den. Og jeg følte at den er veldig fort. Ja. Tror du den ble bra, eller? Tror den ble... Ble den fin? Ja, det er det som er ille, at den er sånn at jeg hadde tegnet den mens jeg ikke hadde hatt blindfold. Den ble faktisk ikke så ille. Ja, det er... Du kan nesten se at det er mackeren. Ja. Wow, brusen så som brus også. Ja. Det er ikke greit også. Du, jeg er overrasket over hvor bra den faktisk blei, og at den kom under, så den kom over. Oi, du er dritflink. Jeg må ta bildet av det. Åh, jeg har glemt hva du skulle tegnes da, så jeg fant det på noe nytt. Ok. Ok, skal den bare gi deg. Ikke la papirkutt, pluss. Nei, sa du ikke. Gi meg papirkutt. Akkurat det jeg gjorde da. Ok, det du skal tegne. Du skal tegne en slange som kjører skuter. Ja, noe problem også. Jeg glemte helt hva det første var jeg skulle tegne. Hva det skulle tegne, så derfor blir det. Du, nå glemte jeg hvilken vei som er foran på skuter. Du får improvisere. Nå måtte jeg bare ta her opp tilbake. Muskelslangen på toppen da, som skal kjøre skuteren. Åh, jeg gjorde akkurat sånn der giffen fra MSN, som var fra en sånn film med Jim Carrey. Jeg er ferdig, jeg ser det ikke, men jeg... Nei, du kan se det på videoen. Er du ferdig? Ja. Oi! Oi, er det bra? Jeg ser at det er en slange der. Jeg ser ikke skuteren da. Hva er det jeg tenker? Oi, der er Lotte. Inne i skiltet. Hva her borte er det? Hvorfor ser det ut som en bil? Det ser ut som en bil, og så gjorde det sånn her. Du, jeg glemte hvordan en skuter så ut. Du har jo en skuter. Ja, men det er lenge siden. Ja. Jeg ser i hvert fall at det er en slange der, da. Så det var bra gjort. Ja. Mm. Nå har jeg glemt det. Åh, er det ikke siltet? Finn på noe nytt, da. Det var jo så perfekt. Ja, det var så perfekt. Ja. Du skal skrive den ned på mobilen din. Ja, men jeg trodde ikke jeg skulle klare å glemme, for jeg glemmer ingenting. Ja, men jeg glemte det også en tredje. Ja, men det er liksom en ting for mye å tenke på. Jeg husker ikke hva det var engang. Jeg tror det var noe kult, men jeg husker ikke. Ja, men det er det jeg hadde... Og det ser ut som du har en turban på deg, skikkelig kult. Ser du det? Du kunne kledd den turban, faktisk. Takk. Turban mot det. Det ser ut som du burde gått med sånn hele tiden, egentlig. Ja, men... Ser du det? Ja, herregud. Jeg skal lage noen der videoer og sånn der look up today, liksom. Jeg skal ha en sånn her på hodet mitt, og skal... kamel på trampoline. Åh, ja! Det tror jeg kommer bli gøy. Å tegne. Har jeg tatt arket? Eller er det fortsatt den tegningen din der? Det har jeg tatt arket. Jeg fant den! Hahaha! Selina! Jeg ser deg der borte, liksom. Så, ikke prøv deg på noe ting. Jeg ser deg. Okay. Kamel på en trampoline. Er du der? Ja! Ok. Jeg føler at den plager meg, det blir varmt. Ok, kamel på trampoline. Kanskje jeg skal starte med trampolina. Jeg følte at jeg skulle starte med kamelen, men trampolinen. Se, man nesebor og så. Sånn smile, sånn. Og ørene. Sånn. Du tar på meg. Hva har du puttet på hodet mitt? Var det hånda di? Ok, jeg tror jeg er ferdig faktisk. Hvis det ikke er noe mer du vil jeg skal tegne, så er jeg ferdig. Ok. Er den fin? Hva? Er den så fin? Det ser ut som en kamel har tatt sånn der narkotika, og så har de bare... Hva skjer med hodet? Ja. Det var helt fantastisk. Jeg ser ikke at det er en trampoline lenger. Nei. Det er beina, og så er det den, og så er det liksom sånn beskyttelsesrund. Den var faktisk helt fantastisk da. Ja, og det er sånn kunst. Det er kunst, ja. Det er det der. Åh, jeg må ta bildet av den nå da. Ok, da er vi ferdige med den challengen, og jeg synes det ble noen fine bilder, synes du det? Ja. Spesielt, jeg likte veldig godt den kamelen på katten, nei, katten på kamelen, det var det beste, synes jeg.
Ok, tusen takk for at du så på denne videoen, og hvis du vil se mer challenge-videoer, bare si fra, så skal vi gjøre et eller annet. Liten sånn kvalmende, for det orker jeg ikke. Mm. Sånn som å drikke noe, eller spise masse ting eller noe. Ok, lik videoen, kommenter nedenfor, og del med deres venner, og abonner til kanalen min, så ses vi i neste episode. Ha det!